Da er vi i gang. Onsdag. Det er bare å vente. Ja, nei, det er ikke noe annet å gjøre. Eller, det er greit å fiske litt også. Ikke bare venting. Gatofiske skjedd. 135 gram skjedd på 70 meter dyp. Da blir det knall. Marisa, baithead, agn. Baithead, agnfisk. Kveiterigg. Kveiterigg. Og undertegnende slow pitch. Får vi se. Variert meny. Atle, dagens første. Slow pitch. Nei, det er mulig å ha meg en Lisa, påstår hun. Jeg har deg også. Okay. Du har fisk. Ja, jeg har fisk. Du har fisk og fai. Ja, begge deler. Ja, nei, det er catch on the day og noe som må uti, beklager. Både ei og to hys. Tipper dere hys eller en torsk eller hva det skal være. Og her er lideren min her i hvert fall, og det kommer noe hvit, og det er hyse. Hyse, ja. Den tels i havfiskeren, så det er jo genialt. Bare se hyse, liksom. Det er så mye det er en torsk. Jeg har ikke deg med, Elisa. Du har ikke meg lenger? Nei. Er du sikker på det? Nei, det er jeg ikke sikker på. Han har deg, så det holder. Åh! Fikk du kroken i fingeren? Wow. Ikke enda, jeg jobber med saken. Det er bra. Kanskje litt mer ordentlig seg. Jeg lar den faktisk ta et par millimeter snøre. Ja. Han rister jævla på hodet, tipper den sitter dårlig. Da kommer den oppover. Forundrer meg ikke om jeg mister den, men vi får se. Foreløpig er det slow-jig, røkla 2-0, men dette ser ut å... Det blir ren for skjedd. Jeg har ikke fått noe penna. Ah, han rister faktisk litt på huet. Sånn hakkende gæren. Ja, der kommer han. Men sånn den. Herlig. Kroker han lett av og slipper han ut i. Eller er det noe som vil ha seg? Nei, vi kan ta vare på noen. Slipp ut de som kan slippes ut. Eller vil du også? Ja, vi slipper ut. Hvis de kan slippes ut, altså. Vi får garantert det. Den gikk. Ha det. Kan ikke ta alt heller. Knar er gøy. Det er 40 meter. Ja, han tok ganske høyt oppi. Jeg tror kanskje helst det er seg. Jeg tror kanskje helst det er, men han gikk ned. Nå lar jeg knaren være på, kun for kamera. Og så legger jeg stanga i lysken. Kun for å... Da tok jeg den. 80% sikker på at det er seg, han skjener. Hvis det ikke er en litt av kveite, så er jeg seg. Ja, det var fin den der. Hvem sier oss? Sånn, bare kroker den av og slipper den ut igjen. Ja. Sier folk, kaster du maten på sjøen? Du, det er feit nok, ass. Og fryseren er full. Ja. Jeg for så vidt ikke, men jeg har ikke noen mulighet til å dra med meg. Kato med dagens første pene sei. Ja, nei, passet anstendig. Tok ups. Rolig. Tok en sånn 10-15 meter over bånd. Her var det par av 40. Jeg er 99% sikker på at det var sei. Typisk måten han tok på. Ruset ned til bånd, og så opp igjen. Ikke noe monster, 5 kilo kanskje, men morsomt nok. Atle, hva skjer? Da sitter han igjen. Og når vi var på utsida der, så var det bare sånn svitt og få men det var jo sjukt. Morvelel. Se ut til å være en kurantisk. Det er jo sånn vegg som er 25 meter høy. Det er vel hyse vel? Stanga har veldig sexy bøy, må jeg si. Ja, det er forferdelig morsomt å fiske med oss. Atle, du har en sexy bøy i spennende. Ja. Det er riktig gøy at det er et negativ ord. Enormt gøy. Ja, det er en torskjevel. En torskjevel. Ja, fin. Den er matfisk. Den var ikke dum. Matfisk. Herlig. Nydelig. Herlig. Vakkert. Sitter den igjen. Det er livet her, da. Det er moro, da. Det er masse slør nede og streker og skriver, men det må være noe mindre fisk. Det var noe som tykker.
Slowjig foreløpig relativt overlegen til dag, altså. Det har vært litt sånn vanskelig sånn at på dag... Hva vi snakker om? 10-1-0? Så tar han i da. Vi kan se store... Altså, så er han på 2. Skikkelig stor stemmer at han ikke tar. Så mange gjester har vært ut på kvelden. På toppen gjerne ut på tempen og sånn. Ha det bra! I like that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here hands moving around the clock and I still can't get enough. Snakker vi decent, sier? Ja, det er ikke noe monster når man kommer der nede. Ja, det er ikke min. Det er noe her. Det er noe her. Det er noe her. Det er noe her. Trying hard not to jump, not to move too fast. But we could go all in. Å, ja da! Ja, det er noe her. Kissing your lips and I'm coming alive. Well, we could start running. Make a list of ways that the time just isn't right. Or we could go all in. Yeah, we could be in love by the end of the night. By the end of the night. I like the way you're holding me close. I'm trapped around my waist like you've done it all your life. I like the way it feels to have you running lap after lap all over my mind. Yeah, if the world ended today and I was sat right here by your side, that'd be alright. Yeah, that'd be alright. You look in my eyes and I already hope this lasts. The night.